er her, juletrær. Kjette! Ja, vi tar det og setter i gang med... Dette er da... Velkommen... Hei! Velkommen! Til andre dag. Andre... La oss ta en andre en advent intro, om muligens, om det er det. Mens dere gjør det, så skal jeg tilbake til Alexanders shotteblogg. God jul om to uker. Hvilket språk skal vi spille på? Spansk. Gargando! Og så må vi si alt på en sånn litt små rasistisk måte. Ja, la oss gjøre det. Alexanders shotteblogg. Alexander Andere. Må altså ta denne shotten fordi han har drept en prostituert i GTA. Åh. Det var et spill. Det er en planet som sprenger. Det er det sykeste jeg har sett. Acclaim, de er jo fortsatt store, er det ikke det? Har vi, hvem har de fjernkontrollene? Det er ingen av de. Har vi en fjernkontroll som kan stille opp i den? Ali 1. Wow, det er gøy. Du leser. Recibiendo transferencia datos, información. Te aconsejo aquí de pies la entrada a los marines, cuitando a los barrigatas de cajones. Det er et eller annet med store baller der, i hvert fall. Og så må vi pulsa Botan X. Hvorfor bruker PlayStation 1 bare disse? For mange spørsmål, for lite skyting av romvesener. Trukknapp, ja. Skal ikke trukknapp? Det ser ut som sprengegreier, gjør ikke det? Ja, ikke stå i det her, men også... Oi! Oi, ja. Hva er det? Autokartograf. Ja, autokart. Jeg tror vi har gjort oss selv en bjørntjeneste ved å vi har sett det på spansk. Ja. Det kan man se sånne gjenskinn-greier. Åh! Oh! Oi! Oi! Wow. Svar av shotgun. Skyt en gang til. Åh! Oh! Ah, så da shotgun kommer seg inn. Åh! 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 Du! Get the fuck! Ah! Face crabs eller sånn skulle... Fjeskrabbe? Fjeskrabbe. Ja, det er noe bak meg! 87 grammer. Ja, jeg tror det. Det er noe bak meg! Det er jo egentlig, altså, for alt... Det er du som er på et ukjent sted og dreper befolkningen. Du er jo en romterrorist. Ja, du er romterroristen, ikke sant? Det er det som er narrativet. Liksom, kontrollene er så dårlige at jeg skjønner ikke hvordan noen klarer å være bra i det spillet. Jeg er gammelt, men hadde jo færre fingre. Ah! Nei! Nei! Gå vekk! Gå vekk! Ikke pistol! Det er 316 kroner siden da. Ja, ikke sant. Se på ditt i mitt magasin. Jesus. Nei, ja. Han har magasinet med en kule som er... Du har to liv igjen. Det er sånn, du drepte nødt til en sånn hovedfiende alien, og så snublet det. Ja. Så døde han snublet. Velkommen til Arpater, skal vi gå på options? Ja, prøv å bare endre nå. Terror sumo? Aha. Balance, kamera, diff. Det er sikkert en viktig innstilling. Ja, det bør vi sjekke ut. Ja, skru den av. Kanskje du får flere FPS? Åja, så kanskje du går opp fra 18-19 FPS, liksom. Ja, ja det er sånn. Det tok sikkert veldig. Oi, nå var du inne på noe. Her ser jeg. Den kan du gjøre. Det er rasistisk, det er ikke det. Ok. Du kan fortsette livet ditt, sånn du har fortsatt det hele tiden. Ikke noe nytt skjer. Eller du kan ha det der som et skjeve din. Jeg vil fortsette livet mitt, akkurat okay. Som vanlig. For det er vennlig mot meg, det kjenner jeg. Ja, ja, ja. Ja, men da vil jeg ha hatt... Jeg vil fortsatt liksom... Du kan jo bare kvitte deg med det, om det... Du kan jo bare gjøre det han er karakteren her, gjør. Ja. Skyte deg igjen. Romterror. Jeg tror kanskje at hovedkarakteren i Alien-filmen er vel en kvinne, eller ikke? Jo. Så dere hørte det her først, folkens. Ja. De som sier at vi ikke har, liksom kjønnsmangfold i Skål, de har åpenbart ikke fått med seg at hovedkarakteren i spillet vi spiller nå er en kvinne. Ja, sant. Oi! Ja, det var jo fjellet! Unnskyld meg, men da har du faktisk liksom pakket disse dyrene inn i boksen. Og det er en sånn super-alien der. Det er rett bak der. Ikke nå lenger da. Nå er jeg rett bak der! Åja, da er det bare litt. Fuck, ass. Det er scary, ass. Åh! Det kommer! Det kommer! Fra venstre!
Ah! Oh yeah, ok. Er ikke det som hoved Xenomorphen? Det er litt sånn, hva slags større skumle greier kan du møte på nå? Tok ikke jeg på det vanskeligste da? Jeg er jo bare så mye bedre enn Jørgen. kanskje det er motsatt på spansk? Her gir du mening at jeg skal holde til hvert. Ja, piler. Ja, 2020. Det er jo fint, da kan vi også lære oss litt spansk mens vi spiller der. Ja, og ikke minst kan seerne vår lære spansk. Ja, det blir bra. Men skål er jo opptatt av å mestre nye utfordringer. Ja, for spansk formidlig kunnskap. Alien-terrorisme, er det skål? Vi har jo allerede drukket meksikansk brennevin. Ja, tror Hvis vi kunne, hva slags... Hvis du kunne tatt med deg et våpen, du er faktisk støkk her på dette musikket. Ja. Du får ta med deg én ting som du eier akkurat nå. I virkeligheten? I virkeligheten, til... som et våpen. Ja, eller hva som helst egentlig. Åja, men for å forsvare deg? Nei, ikke nødvendigvis. Bare for moders skyld? Nei, for overlevelsens skyld da. Åja. Eller liksom, ja, eller egentlig, du er støkk her. Det er dilemma. Du er støkk her, du får ta med én ting. Jeg tror mesteparten er det jeg... Eier nå ikke egner seg å ta med til PlayStation, for det er utstyret som jeg trenger, muligens det der. Ja. Den er død vel. Ikke den der da, men den til høyre. Åh, det var... Det var den ikke! Den var ikke død! Ingen av de var døde! What the fuck? Åh, nei. Nei, skip. Vi har sett nok på nettet til å vite hvor de er. Skål er her, juletrær. Kjette! Kjette!